en stor mulighet. Ross bak. Og så ingen vikingspiller akkurat her. Nordkveldet nå. Har på seg Ryerson. Til Ocean. Får den fram til Risky. Og Risky greier ikke å få lagt den inn. Og Kronberg. Så kommer innlegget inn på mål. Og stang inn. Samuel taker seg på Vikingstadion. Og lettelsen hos denne mannen enorm. Ja, får det med seg. Bogge Nilsen til Samuelsen. Godt løp nå av Espen Ruud. Inn der Bogge Nilsen. Og rett på Ledger. Men Samuel går på egen hånd. Setter fart. Ned mot linja. Legger den ut. Og så det to. Mathias Bringaker. Og Ian Birchnell. Han begynner å ane. I hvert fall håpe mer. Og mer at dette kanskje kan... De rygger og rygger, de har respekt, og det må da være hens og straffe. Fredrik Semb nå i føringen med 3-0. Og det han! André Danielsen! Petucci løfter den over, og så kommer Haugen, og Haugen får skutt like utenfor.